Ja. Da vil jeg gjerne ønske dere alle sammen velkommen til det første kommunestyret i denne perioden. Det er jo det konstituerende kommunestyret, og det er jo derfor også ordføreren bærer kjede i dag. Først av alt så vil jeg gratulere dere med valget. Noen er nok fornøyde, andre er ikke fullt så fornøyde, men uansett så er dere alle sammen som sitter i denne salen her, vårt innvalgte av innbyggerne i Ulstein kommune, og det vil jeg gratulere dere for. Spesielt gratulere til de som er nye i dette her organet her. Jeg håper at dere kommer til å finne dere godt til rette i Ulstein kommunestyret. Så før vi starter, så vil jeg ta noe som jeg glemte på forrige kommunestyremøte. Og det er jo slik at det reglementet vårt sier det at en skal dele ut litt heider til de som har sittet lenge, og det har vært normalt gjort på det siste kommunestyremøtet, så da tar vi det først. Og det er jo da slik, ordfører, at det politiske reglementet vårt det sier det at det faste medlemmer som har sittet i fire perioder i kommunestyret, formannskapet eller et hovedutvalg, får en gave verdt 1500 kroner i det siste møtet før den fjerde perioden går ut, altså det som var i forrige møte. For seks perioder eller mer får medlemmene en gave verdt kroner 2500, og ved gravferda til sittende folkevalgte eller tidligere ordfører, så skal det sendes krans fra kommunen og flagges fra rådhuset. Det er det som står i reglementet vårt. Ved utgangen av forrige periode så var det da noen som hadde litt lengre fartstid enn de andre, og de skal få en liten påskjønning her i dag. Den første som skal, da vil jeg etter hvert som jeg leser dere opp, da, så kan dere bare komme og stille dere opp, gjerne her borte, foran dirigentbordet kanskje. Så den første som skal få utdelt litt heider og ære, det er Ivar Mork fra Arbeiderpartiet. Så kan du komme frem, Ivar. Og du, Ivar, du har jo lang fartstid. Du har sittet i kommunestyret i fire perioder. Du ble først valgt inn i 1999-2003, så var du ute i periode, kom inn igjen i 2007 og satt til 2011, ble gjenvalgt i 2011 og satt til 2015, gikk ut igjen i periode og kom inn igjen i 2019 og har sittet frem til i dag. Og du er også da innvalgt som vara til kommunestyret i denne perioden. Men det er ikke bare kommunestyret du har sittet. Du har også hatt en periode i teknisk utvalg fra 1999 til 2003 som nestleder. Du har også sittet i formannskapet i perioder fra 2007 til 2011. Og du har sittet to perioder i kontrollutvalget. Først fra 2015 til 2019, og fra 2019 til 2023, og du har vært leder i det utvalget i begge de periodene. Du var den første. Så er den neste som skal få litt heider, det er Hanne Notøy, også fra Arbeiderpartiet. Og han også har fire perioder bak seg i kommunestyret. Du kom inn først i 2007 til 2011, ble gjenvalgt i 2011, satt i 2015, ble gjenvalgt i 2015 og satt i 2019, og ble gjenvalgt i 2019 og satt i 2023, og jammen meg ble gjenvalgt igjen. Så du har begynt på din femte periode i kommunestyret. Av utvalg, og nå snakker vi jo kun om hovedutvalg, og altså de største utvalgene. Du satt
fra 2007 til 2011 i teknisk utvalg. Det gjorde du også fra 2015 til 2019. Og så satt du i formannskapet fra 2019 til 2023. Så er det Eldar Knotten fra Venstre. Skal også sies det at han... Han Eldar, han var først innvalgt nettopp til Arbeiderpartiet, og meldte da senere overgang. Men du har sittet i kommunestyret i 4,5 periode. Du ble innvalgt i 1995, satt til 1999, var ute i periode, kom inn igjen i 2003, satt til 2007, gikk ut igjen i periode, kom inn igjen periode etterpå i 2011 til 2015, og har da egentlig sittet siden, bortsett fra at du kom inn i denne, eller foregående periode, så kom du inn etter at det faste medlemmet meldte flytting. Så du har altså 4,5 periode. Du har jo en ganske bred bakgrunn. Du har jo sittet både i teknisk utvalg fra 1995 til 1999. Da var du leder i utvalget. Du satt i kontrollutvalget fra 2007 til 2011, også som leder. Og du har sittet i levekårsutvalget fra 2011 til 2015 som leder, og fra 2015 til 2019 som leder. Så du har hatt tunge lederoppgaver i den perioden du har sittet i kommunestyret. Eller de periodene som du har sittet i kommunestyret, heter det vel. Så er det den siste. Han er ikke til stede i dag, men det er Nils Einar Garnes fra FRP. Han også har fire perioder bak seg i kommunestyret. Han kom inn i 1999, satt til 2003, ble gjenvalgt i 2003, satt til 2007, ble gjenvalgt i 2007 og satt til 2011. Så var han ute noen periode og kom inn igjen da i 2019 og satt til i år, for å si det sånn. Han har vært i det som den tiden heter Kultur, Miljø og Reiselivsutvalget fra 1995 til 1999. Han satt også i formannskapet fra 1999 til 2003 og fra 2003 til 2007. Og så satt han da senere i, eller satt han også i oppvekstutvalget i lag med formannskapet fra 1999 til 2003. Så da, kjære venner, skal dere få dere litt av oppmerksomhet. Kan du hjelpe meg litt? Tusen takk. Vil du ha klem? Har du gjort det her? Ordfører, nå har jeg vært her i fire perioder, og det vil jeg takke først og fremst velgerne for, som har vist meg den tilliten at jeg har fått vært her i fire perioder og arbeidet i tjeneste for folkestyret.
det som jeg har sett mest på, mest pris på, her i kommunestyret og i den politiske kulturen i Ulstein, det er samarbeidet. Samarbeidet mellom oss politikerne, vennskapen, kollegialiteten, og likeens mellom politikerne og administrasjonen, et veldig tillitsfullt samarbeid der begge parter har forstått rollene sine. Og jeg kan nesten ikke huske en eneste gang at noen kort fra den ene eller den andre siden har gjort noe overtramp i så måte. Vi kan være skarpe i kantene, ja, ikke minst ei, men vi holder oss til sak og ingen personangrep er våre vanlig. Det har vel hendt. Det andre jeg vil peke på, det er den fantastiske opplevelsen det var å få være med på dette trepartssamarbeidet i Ulstein. Alt vi har fått til ved at politikerne, kommunestyret, de frivillige i forskjellige lag og organisasjoner og næringslivet er gått ihop om å få til ting som vi ingen av partene sannsynligvis hadde fått til alene. Vi tenker på alle bygg, vi tenker på alle idrettsanlegg, tenker, ja, det kan ikke begynne å rette opp. Ja. Jeg vil vel si at jeg har vært en bygg- og anleggspolitiker. Jeg tror nok det sitter at dette med. Jeg var veldig opptatt av infrastruktur til nytte for alle innbyggerne våre. Infrastruktur i krinsene og i sentrum på den måten at vi var opptatt av å fortette sentrum. Sørge for at det er tomt i krinsene og velferdstiltak der. Denne balansen var viktig for meg å være med på. Og den dynamikken som vi fått til nå de siste årene med å bygge leilighet i sentrum, slik at gamle folk, jeg sier det, noen er noe yngre enn meg da, flytter fra krinsene, fra husene sine, ut her til Vik, der de har det lettvint, og så kommer bondene der, ut til krinsene og busetter seg og føder bond. Og det å føde bond, det er nok da det viktigste. En annen ting jeg får stor glede av, det er å være med å fostre nye politikere. Det er i grunnen det viktigste seniorer kan gjøre, det er å få fram de nye og de yngre og våge å gå på talerstolen og si hva de mener. Og det er vært en veldig stor glede for meg. Så skal jeg snart avvikle. Hvis de skal komme med noe politisk testamente, hva er det jeg er mest fornøyd med etter fire perioder? Ja, det som jeg er mest stolt av, det er for det første det å få være med og lede Haddal Grendahuslag i kampen for å få til sambruk med en ny skole og Grendahus i Haddal. Fantastisk tid, og da var jeg ikke kommunestyret, men det førte meg inn i kommunestyret for første gang. Det andre er jeg veldig stolt av å være, jeg kan si det, den røsta som bikket kommunestyret til å bygge Ulstein Arena. Jeg tror ikke noen i kommunestyret eller i kommunen i dag angrer på disse, la vi si, 250 millionene når vi ser hva vi fikk. Og jeg er spesielt stolt av biblioteket, for der mener jeg hadde litt avgjørende innflytelse. Det var gamle presten som kom med ideen først på et åpent møte. Han sa det, kan ikke nå kommunen ta og flytte biblioteket inn i ny Ulstein Arena, og så fæ kunstleie Bjøndalsminne. Den ideen tenner jeg på, og den snakker jeg for. Da skal jeg
avrunde. Og det jeg vil gjøre til slutt, det er å igjen takke for at jeg har fått være med på dette, og ønske dere nye politikere lukke til, ja, det gamle også for så vidt. Og husk på en ting, tak i vare, tak i vare, kan bruke pekefingeren, knyttneven, den politiske kulturen vi har her, der vi samarbeider alle som en om det beste for folk i Ulstein. Tusen, tusen takk for meg. Og da setter vi møtet formelt. I dag så har vi ingen forfall. Det vil si at det er de som er i denne salen her, det er de som er valgt inn i, til å sitte her. Så det er jo veldig kjekt at vi er fulltallige på første møte. Veldig bra. Da går vi på sak 87-23, som er godkjenning av innkalling og sakliste. Er det noen som har noe å si til den? Det er det ikke. Da er innkalling og sakliste godkjent. Så går vi på sak 88-23, som er godkjenning av protokoll fra forrige møte. Er det noen som har noe å merke til den protokollen? Det ser det ikke ut til å være. Da anser vi den som godkjent. Så går vi på sak 89-23, som er orienteringen. Der ligger ikke noe i dag. Så i dag er det et rent konstituerende møte. Det glemte jeg å si innledningsvis. Og da er vi over på første ordinære sak, som er sak 90-23, som er godkjenning av kommunestyrevalet i 2023. Og den 12. september så signerte valgstyret på møteboka som dokumenterer gjennomføring av kommunestyrevalget i Ulstein. Og ifølge valglova så er det nyvalgte kommunestyret som skal vedta om valget er gyldig eller ikke. Og kommunedirektøren sin tilråding, det er at kommunestyrevalget i Ulstein 2023 blir godkjent. Er det noen som ønsker ordet til den saken? Det kan jeg ikke se at det er. Da kan vi gå til votering. Og da gjør vi det slik at det er de som støtter tilrådingen fra kommunedirektøren. De forholder seg helt i ro. De som er imot, de viser det ved å røyse seg. Vi stemmer. Det var samrøstes. Da kan vi gå på neste sak, som er da val av formannskap for perioden 2023 til 2027. Og da er det slik at det en, i det konstituerende kommunestyremøtet så skal en også da velge et formannskap. Og partiene de har etter samtaler kommet fram til et forslag på avtalevalg. Og da er kommunedirektørens tilråding at kommunestyret velger formannskap etter reglene i kommunelova og likestillingslova. Da spør jeg om det er noen som vil gå fram opp. Ja, vær så god, Alf-Jan Antonsen, da skal du få lov å presentere framlegget fra ordfører, kommunestyre. Ja, alle partier har vært enige om formannskap, og er det tre forskjellige lister. Og liste A består av Stian Skorgen Skeide, Egil Ulfstein og Benny Hansen. Kan du lese partiet også? Kanskje? Ja. Stian Skorgen Skeide fra Høyre, Egil Ulfstein fra Høyre og Benny Hansen fra FRP. Liste B, Lisa Marie Breivik Andersson, Senterpartiet. Anders Myrene fra Kristelig Folkeparti. Liste C, Per Lorentz Kopperstad, Industri- og Næringspartiet. Og Hanne Notøy fra Arbeiderpartiet. Varalista fra liste A, det er han Kjell Barstad, første vara fra Fremskrittspartiet. Andre varamedlem, Oskar Tafjord fra Høyre.
Tredje varamedlem, Mariette Lise Gjerde fra Fremskrittspartiet. Fjerde vara, Erika Ruiz Solhjem fra Høyre. Og femte vara, Alfjan Antonsen fra Fremskrittspartiet. Fra liste B, så første varamedlem, Olivia Nesset Drage, Senterpartiet. Andre varamedlem, Eldar Knotten, Venstre. Tredje varamedlem, Berit Roppen, Senterpartiet. Og fjerde varamedlem, Kjell Lunde fra Kristelig Folkeparti. Og fra liste C, så første varamedlem, Aurora Dimmen Bratli fra Arbeiderpartiet. Andre varamedlem, Morten Feiring fra Sosialistisk Venstreparti. Tredje vara, Magne Gurskevik fra Arbeiderpartiet. Og fjerde varamedlem, Marianne Breivik, Arbeiderpartiet. Takk for det. Er det noen andre som ønsker ordet til saken? Det er det ikke. Da er det slik at det, for at en skal kunne foreta et avtalevalg, som er det, da, det aller enkleste, for å si det sånn, både for kommunestyret og for dirigentbordet, så er en avhengig av å ha en liste som alle har signert gjennom det avtalevalget, og så er det da slik at det alle representantene i kommunestyret må stemme for det forslaget. Hvis et av medlemmene i kommunestyret krever forholdstalsvalg, eller at denne avtalen ikke blir vedtatt samrøstes, så innebærer det at det, da må vi ta et forholdstalsvalg etter kommuneloven sin paragraf 7-5 og 7-6. Men dit regner jeg med at vi ikke kommer, men det gjenstår å se. Så da kan vi gå til votering, da vet alle hvordan dette her må skje. Så da går vi til votering. De som støtter det framlagde forslaget til avtalevalg for formannskapet som var presentert på talerstolen her nå, de forholder seg i ro. De andre de viser det ved å røyse seg, vi stemmer. Og det var samrøstes, så da vil jeg gratulere det nye formannskapet. Da går vi videre til sak 92-23, som gjelder valg av ordfører i perioder. Og da er det slik at det, i det kommunestyrende møtet etter kommunestyrevalget, så skal kommunestyret velge en ny ordfører. Og det er partier i kommunestyret som har kommet med framlegg til avtalevalg, og tilrådingen er at Ulstein kommunestyre vel prikk, prikk, prikk som ordfører i Ulstein for perioden 2023-2027, og vedtaket heimlei kommunelovens paragraf 6-2, 7-1 og 7-8. Da lurer jeg på om det er noen som vil gå fram og presentere ordføreren. Vær så god, Egil Ulstein fra Høyre. Ordfører kommunestyret, da vil vi fremme Stian Skorgen Scheide til ordfører. Takk for det. Da vil jeg spørre om det er andre forslag. Det ser det ikke ut til å være. Og da kan vi gå til votering. De som støtter at Stian Skorgen Scheide blir valgt som ordfører for kommende periode, de forholder seg i ro. De andre viser det ved å røyse seg, vi stemmer nå. Det var også samrøstes. Ja, først vil jeg være den som først får gratulere den nye ordføreren med ny jobb. Der ja. Du er passet på meg i 4 år, Stian. Du fortsetter nå med å rette på klær til meg. Nei, jeg vil takke deg for at det du har, det samarbeidet som jeg og du har hatt disse her 4 årene.
Du har vært en veldig god varaordfører som har stilt opp når det har vært behov for det, og du har også stilt opp i det ellers, for å si det sånn. Du har vært interessert i hva den rollen innebærer, og derfor så tror jeg også at du i dag er veldig godt budde til å ta på deg den rollen som du gjør nå. Så det er jeg sikker på kommer til å gå helt fint. Jeg har lyst til å gi deg en blomst. Som et symbol på som et symbol på den jobben som du har gjort, og for den takknemligheten som jeg føler overfor deg. Så vær så god. Så jeg har ikke helt lyst til å gå ned igjen enda, for der er noen til jeg har lyst til å gi blomst til. Og det, den første, det er jo da selvsagt han Werner, som har vært min kommunedirektør, eller vår kommunedirektør heter det, de senere årene. Og han Werner, han har jo stort sett vært med i våre kommuner siden jeg kom med, tror jeg. Han har vært litt ute i periode, men han har vært der. Så han Werner, han, som dere vet, har gjort en solid innsats som kommunedirektør, og tidligere som assisterende kommunedirektør, og tidligere der som økonomisjef i kommunen. Så han er lang fartstid, og han har vært en person som dere kjenner er veldig rolig og trygg og kunnskapsrik. Så Werner, nå er jo du på lik som meg, i ferd med å bli avskiltet. Men du skal jo være med en stund til etter avtale med kommunen. Det er jeg veldig glad for. Du er viktig for oss, og det er jo nå det nye kommunestyret som skal få glede av det å tilsette en ny kommunedirektør, som er en svært viktig oppgave for kommunestyret. Så kom fram, Werner, skal du få en blomst du også. Tusen takk for innsatsen. Så er to stykker til som jeg har lyst til å gi blomst til. Werner, han får jo for så vidt blomst, teke mot blomst på vegne av administrasjonen, for å si det sånn. For det helsingen vi går jo for så vidt til hele administrasjonen. Men det er to stykker som har vært, jobbet litt ekstra tett på oss politikerne og på meg, som folkevalgte, og det er de to møtesekretærene våre. Så Janne Marit og Kari Marie, kan ikke dere komme fram? Dere to har vært noen solstråler da, som har vært skikkelig på tuppa etter å hjelpe oss politikerne. Dere er der hver dag for å gjøre oss bedre. Dere styrer ordner med møterom til oss, servering, skriver protokoller, spør hva vi mener når vi er litt utydelige, og det kan vi være. Dere er i det hele tatt en veldig viktig del av det politiske arbeidet. Så at dere er, det er veldig viktig. I tillegg så er jo dere, spesielt du, Janne Marit, du har jo hatt hovedansvar for valget i denne gangen her. Og det er jo gått helt prikkfritt. Ikke overraskende i det hele tatt. Du er skikkelig bunnsolid og nøyaktig, et petimeter. Så det er, jeg setter veldig stor pris på dere, derfor må dere få dere en blomster.
var jeg ferdig. Da har jeg lyst til å si noen ord før vi går videre. Kjære medlemmer til det nye kommunestyret, gratulerer med valget. Og kjære innbyggere, Ulstein kommune, tusen takk for tilliten. Jeg står her i dag fullt av entusiasme og visjoner og tro på det uendelige potensialet som Ulstein kommune har. Som den yngste ordføreren noensinne i vår stolte historie, så føler jeg på et enormt ansvar. Men også en stor iver etter å få forme fremtiden sammen med dere som sitter her i kommunestyret, administrasjonen og ikke minst innbyggerne i Ulstein. Ulstein skal være et symbol på progressivitet og et ubestritt valg for næringsliv og for innbyggere å bosette seg. Vi skal ha en barnevennlig kommune preget av valgfridom og mestring. Samtidig så våre eldre skal få nyte livet med verdighet og glede. Og Ulstein skal være en fremoverlent ja-kommune. Tida fremover. For å si det enkelt, Ulstein kommune skal være en kommune der det er godt å bo og oppholde seg. Nyskaping, omsorg, raushet og mangfold. Det er våre kjerneverdier. Det er verdiene som skal prege våre avgjørelser i tida fremover. Og det kommer ikke til å bli bare lett i den kommende perioden heller. Vi vet at utfordringene de står nok i kø, og jeg må dessverre nevne økonomien til kommunen. Vi har hatt en underliggende underskudd de siste årene, blant de positive tallene. Vi har hatt noen merinntekter som har reddet oss noen år på rad, og vi er nok nødt til å i fellesskap finne de gode løsningene for hvordan vi skal komme oss positivt ut på den andre siden. Og hvordan skal vi få til dette da? Jo, åpenhet, god dialog og godt samarbeid. Og jeg vil jo nevne Ivar Mork som var her innledningsvis og rosa samarbeidet som vi har hatt innen kommunen her. Jeg var veldig glad for den de siste fire årene, den forrige perioden, og jeg håper virkelig at det kommunestyret her, og den nye administrasjonen her, må vi si, for der er jo vår litt utskiftninger i leiningen der også, at vi skal kunne fortsette med det gode samarbeidet i tida fremover. Så la oss i fellesskap finne de gode løsningene. Igjen, tusen takk for tilliten fra både velgerne og kommunestyret. Jeg tek ikke lett på den rollen jeg nå skal ta til i, og jeg ser på han med ærefrykt. Og jeg må nå si det da, det er jo noen sko jeg skal fylle. Og jeg er spent på hvordan dette her går. Men jeg er helt sikker på at med den flotte gjengen som sitter foran meg her nå, og med den administrasjonen jeg er kjent med Ulstein, så kommer dette også til å gå helt bra. Avslutningsvis så vil jeg rette en stor takk til deg, Knut Erik, vår avtroppende ordfører og ordfører gjennom 8 år. Og du kom inn i politikken i 1995. Da var jeg 4 år gammel. For vår del så begynte vårt skikkelige samarbeid i 2019, da jeg tok til som varaordfører. Og du har gitt meg god opplæring og god innføring i lokalpolitikk. Det setter jeg veldig stor pris på. Det har vært lærerik og en veldig takknemlig periode. Vi har ikke alltid vært enige, men stort sett så har vi kommet til enighet. Så igjen, tusen takk på vegne av meg selv og kommunen, så vil jeg du skal komme opp her, for du skal få en blomster. Og den som fylte med i sted, så ga Knut Erik heder til seg selv.
Nå skulle her ligge en CV med din tid. Der var den, og det var lite. Knut Erik Eng, Fremskrittspartiet, var valgt inn i 1995, satt fra 1995 til 1999, fra 1999 til 2003, fra 2007 til 2011, og jeg tror jeg hoppet rett til slutten, for da er vi her i dag, i 2023. Det er 6 perioder, du skal til på den 7. perioden. Jeg satt og for øvrig og reknet på at hvis jeg skulle være like lenge i politikken, ja, da er ikke jeg så ung som du nå. Du begynte tidlig. Du har satt i teknisk utvalg fra 95 til 99 og fra 99 til 2003. Ja. Formannskapet så er du satt fra 2007 sammenhengende frem til i dag. Og du var varaordfører fra 2011 til 2015 og ordfører de to siste periodene fra 2015 til 2023. Så du får da et gavekort på 2500 kroner. Takk skal du ha. Ja, ordfører. Det er jo slik at dette her samarbeidet som avtroppende ordfører refererte til, det har jo vært gjensidig, og det må jeg få lov til å markere. Og det må jo også selvfølgelig gjøre med en blomsterbukett. Og det er ikke bare litt symbolsk, men det er helt naturlig at Knut Erik går herifra med to blomsterbuketter. Og det er jo fordi at dette samarbeidet krever to parter som dere har vært inne på. Og vi kan snakke om godt samarbeid her. Men jeg har stått på scenen med Knut Erik i flere sammenhenger, på nasjonale konferanser, og snakket om samarbeidet mellom politikk og administrasjon i Ulstein. Og så må jeg si det, Knut Erik, jeg beundrer deg for den rollen du har hatt, for du har balansert her, med en fot i båten og en fot på kaja i 8 år. Og det er et balansearbeid du har gjort godt. Du skal jobbe med det som er politisk side, men du skal også være nær administrasjonen uten å være for nær administrasjonen. Og det synes jeg du har gjort godt. Jeg takker deg for samarbeidet tidligere, så det skal jeg ikke gjøre igjen, men jeg mener det samme som jeg har sagt tidligere, og jeg vil bare gi deg denne buketten. Da går vi videre på sakslista. Det er sak 93-23, val av varaordfører for perioder 2023-2027. Er det noen som ønsker ordet? Alf-Johan Antonsen fra Fremskrittspartiet. Ordfører av kommunestyret. Da jeg foreslår jeg Lisa Marie Breivik Andersson fra Senterpartiet. Er det noen andre som ønsker ordet? Det er det ikke. Da stemmer vi over Lisa Marie Breivik Andersson. Den som er enig i det, der får helt se ro. Det andre viser det med å røyse seg, og vi stemmer. Og da var Lisa Marie valgt som varaordfører. Så kan du ta plassen. Vil du si noe ord? Jeg hadde egentlig ikke forberedt noen tal da, men jeg kan jo si noen ord. Jeg kan jo takke for den tilliten, det synes jeg er veldig kjekt. Jeg gleder meg
Det skal være veldig spennende. Og så når jeg fikk tilbudet, fikk lov til å være varaordfører etter valget, så kunne jeg ikke huske at jeg var en kvinnelig varaordfører før. Men jeg ble gjort oppmerksom på at det var kvinnelig varaordfører fra 88 til 90 i to år. Og det kan hende det var noen etterpå som jeg ikke vet om. Men uansett så er det på tide med en kvinne her fremme. Takk. Da går vi videre til sak 94-23, val av kontrollutvalg for perioder 23-27. Er det noen som ønsker ordet? Alf Johan Antonsen fra Fremskrittspartiet. Så kan andre få tegne seg også for fremme? Ordfører, kommunestyre. Forslag, eller det som vi gjort, partiet har gjort avtale om i forhold til kontrollutvalget, det er at det er en Ivar Mork fra Arbeiderpartiet, han skal leie kontrollutvalget. Og så er det medlem Hilde Marie Brungot fra Høyre, Arve Eldar Flø, konservativ, Gerd Bang Brevik, Kristelig Folkeparti, Roger Gjerde fra Fremskrittspartiet, første varamedlem Magnus Bø Sørensen fra Sosialistisk Venstreparti, andre varamedlem Håvard Stave fra Høyre, tredje varamedlem André Kaldol, Arbeiderpartiet, fjerde varamedlem Oddil Sandanger fra Høyre, og femte varamedlem Sigrid Saunes fra Konservativ. Takk for det. Nå er det vel slik at vi først skal velge medlem, og så leier og nestleier påfølgende. Det nikkes, så da stemmer vi først over framlegget for medlemmene i kontrollutvalget med påfølgende varaliste. Den som støtter det som framlagt, de får helst ro, det andre de viser det med å stemme, røyse seg, vi stemmer. Da er kontrollutvalget for perioden avvalgt. Og så forstod jeg det som at der var et forslag på leier, det var Ivar Mork. Og så er ikke i lista et forslag på nestleier, men der var vel planen at det skulle være Hilde Marie Brungot, så jeg foreslår hun herifra i hvert fall, og så får eventuelt andre foreslå noen andre. Er det noen andre som ønsker ordet? Det er det ikke. Da stemmer vi over Ivar Mork som leier først. Den som støtter det, den får helt seg ro, den andre der viser med å røyse seg, og vi stemmer. Da er Ivar Mork valgt som leier på perioden. Og så er det nestleier. Da stemmer over Hilde Marie Brungot. Den som støtter det, den forholder seg ro. Den andre viser det med å røyse seg, og vi stemmer. Da er hun valgt som nestleier for kontrollutvalget. Da går vi videre til hovedutvalg. Hæ? Må vi velge vare separat? Det gjorde vi samlet, gjorde ikke vi det? Det er felles liste, så ja. Jo. Bra. Levekår, ja. Ja, da går vi på sak 95-23, val av levekårsutvalget for perioder 23-27. Og her også har vi et avtalevalg som ligger til grunn. Er det noen som ønsker å ta ordet? Ja, ta begge, det er begge hovedutvalget i samme saker, så bare les opp begge dere. Ordfører, kommunestyret. Og avtalen som er gjort i forhold til levekårsutvalget, det er fra liste A, Soro Mariette Elise Gjerde fra Fremskrittspartiet, Magnus Kleven Eriksen fra Fremskrittspartiet, og skal vi se, Oddvar Gjerde fra Senterpartiet, liste B, Berit Lyngstad, Venstre, fra liste B,
og Erika Rui Solhjem fra Høyre på liste B. Liste C, så er det Svanhild Riise fra Sosialistisk Venstreparti og Magne Gurskvik fra Arbeiderpartiet. Og det er også forslag om at Mariette Lise Gjerde er leder for det utvalget. Varamedlemmer fra liste A. Første varamedlem Kjell Lunde fra Kristelig Folkeparti. Andre varamedlem Linda Kjellevold fra Fremskrittspartiet. Tredje varamedlem Gabriel Overvåg fra Kristelig Folkeparti. Fjerde varamedlem Kjell Inge Bjørke fra Fremskrittspartiet. Og femte varamedlem Kjell Barstad fra Fremskrittspartiet. Fra liste B så er første varamedlem Olivia Nesset Drage fra Senterpartiet. Andre varamedlem Erlend Eidem fra Høyre. Tredje varamedlem Maria Myrene Vågsæter, Senterpartiet. Fjerde varamedlem Tor Wilhelm Havåg fra Venstre. Femte varamedlem Elisabeth Hoddevik fra Høyre. Og sjette varamedlem Cecilie Fransen Scheide fra Høyre. Liste C. Første varamedlem Caroline Breivik fra Arbeiderpartiet. Andre varamedlem Mona Risti fra Industri- og Næringspartiet. Tredje varamedlem Magnar Hatløy fra Arbeiderpartiet. Fjerde varamedlem Martin Løset, Arbeiderpartiet. Og femte varamedlem Hanne Notøy fra Arbeiderpartiet. Hanne Hatløy, ja, selvfølgelig. Unnskyld. Skal vi se. Så skal vi gå på teknisk utvalg. Der er liste A. Alfjørn Antonsen, Fremskrittspartiet. Hans Petter Thoresen Ulstein fra Høyre. Berit Overvåg Hjort fra Høyre. Fra liste B. Berit Droppen, Senterpartiet. Bjørn Gunnar Tafjord fra Kristelig Folkeparti. Liste C. Per Karsten Ødegård fra Industri- og Næringspartiet. Og Marianne Breivik, Arbeiderpartiet, liste C. Det er medlemmene, og det er foreslått leder Alfjørn Antonsen fra Fremskrittspartiet. Første varamedlem på liste A, Linda Kjellevold fra Fremskrittspartiet. Andre varamedlem Stig Ole Borgenvåg fra Høyre. Tredje varamedlem Linn Kjellevold Olsen fra Fremskrittspartiet. Fjerde varamedlem Steven, jeg prøver ikke med på resten, fra Høyre. Femte varamedlem Jon Birger Våge fra Fremskrittspartiet. Og sjette varamedlem Gro Anita Eng fra Høyre. Liste B. Første varamedlem Bård Emil Ødegård, Senterpartiet. Andre varamedlem Arnfinn Hanstad fra Kristelig Folkeparti. Tredje varamedlem Gunn Lise Voldsund fra Senterpartiet. Og fjerde varamedlem Britt Oppsal Myrene fra Venstre. Og femte varamedlem Sama Haifi fra Kristelig Folkeparti. Liste C. Første varamedlem Marte Gurskevik Scheide, Arbeiderpartiet. Andre varamedlem Kjersti Hasund fra Sosialistisk Venstreparti. Tredje varamedlem Lidar Vingsternes fra Arbeiderpartiet. Fjerde varamedlem Bjørn Røren fra Arbeiderpartiet. Og femte varamedlem Anja Elise Steines Ertesvåg, Industri- og Næringspartiet. Takk for det. Siste fra Arbeiderpartiet. Da er det i hvert fall korrigert til Arbeiderpartiet på siste person på varalista der. Da foreslår jeg at vi stemmer over det siste utvalget som ble lest opp først. Det var tekniske, eller ble lest opp sist, det var teknisk utvalg. Den som støtter avtalevalget som ble fremlagt av Alf Johan, de forholder seg i ro. De andre viser det med å røyse seg. Vi stemmer. Da er teknisk utvalg for perioder 2023 til 2027 valgt.
Ja. Skal ikke du også velge nestleder i utvalget? Jo, vi går til leierne etterpå. Ja, jeg så ikke nestlederen da, men det kan du bare referere. Ja, men det, ok, beklager. Jeg skulle kanskje sagt det, men vi velger leier og nestleder etter at utvalget er valgt. Og så, ja, så kommer det dit, men... Og da er han Alf Johan Antonsen innstilt som, foreslått som leier i teknisk utvalg. Den som støtter det forslaget er for helse i ro, det andre viser det med å røyse seg, og vi stemmer. Da er han valgt. Og så er det nestleier, der er det vært foreslått, eller det ble kanskje ikke foreslått, men det blir i forhold til avtalevalget som ligger her, så er det i hvert fall Hans Petter Thoresen Ulstein som er foreslått. Den som støtter forslaget er for helse i ro, det andre der røyser seg ved å stemme, og vi stemmer. Da er det vedtatt, og da går vi videre til levekår. Der var den. Og da gjør vi det på samme måten her, at vi stemmer over utvalget i sin helhet, inklusivt varaliste, og så leier og nestleier etterpå. Den som støtter framlegget fra avtalevalget, som var lest opp av Alf Johan, de får helt seg i ro. De som stemmer imot, de viser det med å røyse seg, og vi stemmer. Da er levekårsutvalget for perioder valgt. Og da var det foreslått når Mariette Elise Gjerde som leier i utvalget. Den som støtter det, den får helt seg i ro. Den andre viser vi å røyse seg, og vi stemmer. Da er hun valgt. Og så han Oddvar Gjerde fra Senterpartiet som nestleier. Den som støtter det, den får helt seg i ro. Den andre viser vi å røyse seg, og vi stemmer. Og da var nestleieren valgt. Og så er det sak 96-23. Det er valutvalget som skal velges på perioder. Er det noen som ønsker å fremme avtalevalget? Alf Johan Antonsen er fra Fremskrittspartiet. Ja, ordfører. Valutvalget, der skal jo alle partier være representert, og det alle partier har vært enige om, det er at Knut Erik Eng fra Fremskrittspartiet, han er fast. Erlend Eidem fra Høyre. Anders Myhren fra Kristelig Folkeparti. Hanne Notøy fra Arbeiderpartiet. Berit Troppen fra Senterpartiet. Tor Wilhelm Havåg fra Venstre. Evelyn Kleppe fra Konservativt, Nina Røren fra Industri- og Næringspartiet og Kjersti Hasund fra Sosialistisk Venstreparti. Varamedlem Benny Hansen fra Fremskrittspartiet, Cecilie Fransen Scheide fra Høyre, Elin Haddal fra Kristelig Folkeparti, Magne Gurskevik fra Arbeiderpartiet, Oddvar Gjære fra Senterpartiet, Britt Oppsal Myhrene fra Venstre, Arve Eldar Flø fra Konservativt, Erlend Drage fra Industri- og Næringspartiet og Johan Ottesen fra Sosialistisk Venstreparti. Ja, og da gjør vi det på samme måte som de tidligere utvalgene. Vi velger medlemmene først, og så må vi fremme leier og nestleier. Så da stemmer over utvalget. Den som støtter framlegget som Alf Johan leste opp, de får helt seg i ro, og det andre de viser det med å røyse seg, og vi stemmer. Da er valutvalget for perioder valgt. Er det noen som ønsker å fremme... jeg kan gjøre det herifra hvis... Knut Erik vil fremme leier og nestleier. Ja, ordfører, jeg vil foreslå Hanne Notøy fra Arbeiderpartiet som leier. Takk. Da Hanne Notøy fra Arbeiderpartiet bedt om ordet.
Ordfører, da vil jeg fremme Knut Erik Eng som nestleder. Da har vi fått forslag på både leder og nestleder. Skal vi spare litt tid og stemme samlet over de to posisjonene? Det nikkes. Den som støtter fremlegget av representant Hanne Notøy og Knut Erik Eng, de forholder seg i ro. De andre viser det med å røyse seg, og vi stemmer. Da er leder og nestleder valgt i valgutvalget. Da er det neste siste sak, 97-23. Det er valg av utsendinger til KS for perioder 2023-2027. Er det noen som ønsker ordet? Alf Johan Antonsen fra Fremskrittspartiet. Ja, ordfører. Vi har gjort avtale om at faste representanter som møter til KS, det er Stian Skorgen Skeide fra Høyre og Hanne Note fra Arbeiderpartiet. Personlige vara Lisa Marie Breivik Andersson for når Stian Skorgen Skeide og Ann Magne Gurskvik for når Hanne Note. Yes, da foreslår jeg at vi stemmer samlet over utsendingene. Så den som støtter fremlegget fra talerstolen, de får helse i ro, og det andre de viser det med å reise seg, og vi stemmer. Da var utsendingene til KS vedtatt for perioder. Og siste sak på dagens agenda er 98-23, det er valg av valg til representantskapet i Sør-Sunnmøre Reinholdsverk. Er det noen som ønsker ordet i den saken? Alf Johan Antonsen fra Fremskrittspartiet, Hanne Notøy fra Arbeiderpartiet også bedt om ordet. Ordfører, foreslår nå Knut Erik Eng som fra Fremskrittspartiet som fast medlem med personlig vara Alf Johan Antonsen og Benny Hansen som andre vara. Elisabeth Hoddevik fra Høyre. Berit Overvåg Hjort fra Høyre som vara, og Steinar Torvik fra KrF som vara. Oddvar Gjerde fra Senterpartiet, med Sveinung Skeide fra Industri- og Næringspartiet som vara, og Hanne Nordahl Gjerde fra Senterpartiet som vara. Hanne Nordahl Gjerde gå til talerstolen. Vær så god å ta bort tiden. Ordfører, kommunestyret, vi er inne i behandling av siste saken, og som gruppeleier i det største opposisjonspartiet i denne periode vi går inn i, så synes jeg det er naturlig at jeg tar ordet. Først av alt så ønsker jeg å takke hver og en og hvert parti for en god og anstendig valgkamp. Vi greide å gjennomføre den valgkampen vi på førhand var enige om. Og det synes jeg at vi skal være stolte av. Når vi leser i media og ser oss rundt om i verden, så er det slettes ikke noen selvfølge. Heller ikke i Norge, og heller ikke svært nært oss. Så det skal vi være glade for. Så ønsker jeg å gratulere alle med valget. Innbyggerne har plukket oss 25 til å ivareta demokratiet i Ulstein de neste 4 årene. Og som ordføreren sa, så hviler det et ansvar over oss, og et ansvar som vi alle skal ta på høyeste alvor. Gratulerer Stian som ordfører. Dette skal gå bra. Gratulerer Lisa Marie som varaordfører. Det skal også gå bra. Vi skal være et aktivt opposisjonsparti. Dere skal merke at vi er i kommunestyret. Og jeg er glad for at vi har fått til et avtalevalg mellom posisjon og opposisjon, der forholdstalsval ble lagt til grunn for den avtalen
vi nå har skrevet under å velge, bortsett fra den saken vi nå er inne i. Vi skal ikke fremme noe annet, vi har skrevet under avtalen, men det kan være et tankekors for posisjonen når vi legger disse talene til grunn, at det skal gjelde gjennom hele avtalen. For det er noe med at den han møter på tur opp, er gjerne kanskje akkurat den samme han møter når han er på tur ned. Godt valg, lykke til alle sammen, jeg gleder meg. Takk. Takk for det. Da forstod jeg det som at det var ikke noe andre forslag, men vi tar til etterretning det som ble sagt. Da foreslår jeg at vi gjør som tidligere avstemminger. Den som støtter framlegget opplest av Alf Johan Antonsen i sin helhet, er det greit å gjøre her? Ja. De får holde seg i ro. Den som stemmer imot, de viser det med å røyse seg, og vi stemmer. Da var den med vedtatt. Takk for et effektivt kommunestyre. Nyt kveldssola, som vi forhåpentligvis fortsatt er når vi går ut. Klokka er 6. Et liten ting. Vi skulle gjerne stoppe og tatt noen bilder. Slik at ikke spring med en gang. Her står kaffe, her er kake, og her er litt frukt ut i gangen. Og så tenker jeg at vi deler oss ut i utvalget og teker bilder. Så ikke spring helt enda. Med det så tror jeg, hvis ikke jeg husker feil, så gjenstår det å heve møtet. Ja, da er møtet hevet.